alle verden, var det for en merkelig åpning på en, ja, skal vi kalle det en merkelig kveld på litteraturhuset. Her skal det snakkes om kyskhet. Da kveldens hovedperson, biskop Erik Varden, fikk spørsmål om hvilken musikk han ønsket seg til denne lanseringen, så sa han, jeg vil høre Casta Diva. Og så spurte jeg, men hvem skal synge den? Maria Callas, selvsagt. Og siden hun døde i 1977, så måtte vi ty til et opptak fra 70-tallet. Vi hørte henne altså synge Casta Diva, som betyr kyskegudinne. Dette er en arie fra Bellinis opera Norma, der denne Norma er altså en prestinne i Gallia, som har lovet evig jomfrudom. Hun har altså et kyskhetsløfte. Men hun forelsker seg selvsagt i en, ingen ringere enn den romerske prokonsulen. En styggedom i seg selv for en gallisk dame som Gallia var nettopp erobret av Cæsar. Og hun føder altså denne romerske prokonsulen to barn, to sønner i dølgsmål. Så selv om da, når Norma synger til kyskhetens gudinne Diana, så er hun på en måte bildet på, altså det vestlige kulturs fremste bilde liksom på kyskhet. Så står hun også med den verkende lidenskapen i kroppen sin og har brutt sitt kyskhetsløfte. Og synger til kyskhetens gudinne Diana. Og hun synger blant annet et vers som springer ut av, altså i denne operan så er det bare en kristen karakter, og det er disse her sønnenes amme, Clotilde. Og Clotilde, hun får spørsmålet fra Norma. Kan din Gud lege kjærlighetssyke hjerter? Og da skulle man tro kanskje at Clotilde kom med et eller annet apologetisk svar. Det gjorde hun ikke. Det var et resignert svar. Nei, men han døver dem. Han døver disse lidenskapelige hjertene. Og hun synger her, døv gudinne, døv de brennende hjerter, døv den dristige glød. Høres jo litt sånn høystemt og vakkert ut. Men så kommer biskop Erik igjen og sier, døving. Er det alt kristendommen har å tilby et såret hjerte, som roper etter å elske og bli elsket, etter å kjenne og bli vedkjent? Må den kristne bare vente og brenne til den indre ilden dør ut og glødende kull blir til aske? Har han eller han, hun ingen annen mulighet i møte med kjærlighetens lidenskap enn resignasjon og et patetisk himmelvendt blikk? Spør den katolske biskopen som selv har et sølibatsløfte. Så Clotilde har kapitulert på vegne av den kristne Gud. Biskop Erik har et ambisiøst prosjekt med boken som på norsk bærer tittelen Homo Castus. Han ønsker rett og slett å tegne opp den kristne kyskhet på nytt. Et ambisiøst prosjekt. Biskop Erik Varden utgir bøkene sine hovedsakelig på et engelskspråklig forlag. Han er en internasjonal skikkelse, så dette er altså den norske utgaven, oversatt fra engelsk. Biskop Erik Varden trenger ikke noe videre presentasjon, tror jeg. Født i Degernes, midt ute i Kornåkrene i Østfold. Kan det komme noe godt fra Østfold, heter det? Det kan det. Han var 10 år ved Universitetet Cambridge, før han altså ble trappistmunk i Mount St. Bernard Abbey i 2002, var det vel, biskop Erik. Der ble han abbed, og så ble han utnevnt altså til biskop i Trondheim, katolske biskopen i Trondheim, i 2019. Og han skriver bøker, og hvor mange språk er denne utgitt på nå da, Erik? Det er vel 10 omtrent nå, tror jeg. 10 språk, ja. Imponerende. Utgitt på Bloomsbury. Og så har vi altså i dag
tenkte, hvem i verden skal samtale med biskop Erik om kyskhet? Og da var førstevalget til Erik, det var Peter Halldorf. Erik sendte en tekstmelding til Peter, som svarte begeistret ja med det samme. Så vi har altså fått selveste Peter Halldorf med oss her i kveld, kommet ens ærend med tog fra Linköping for å snakke med, eller bokbade, Erik Varden. Peter Halldorf trenger vel heller ikke noen stor introduksjon her, han jo en kjent skikkelse i det norske landskapet, men han altså en av stifterne av økumeniske kommuniteten i Bjerkaseby. En meget skattet forfatter, og mange her i denne salen, det kanskje knapt noen som ikke har lest en bok av Peter Halldorf i denne salen, vil jeg tro. Driver også et forlag i Sverige, Silentiumskrifter. Skal vi våge å kalle det et søsterforlag til St. Olav. Og han utgir da Erik Vardens bøker på svensk, og denne boken kommer på svensk nå til faste tiden. Vi gleder oss til å høre dere samtale om kyskhet. Vi holder på til cirka 7:50, så tar vi en liten pause, og så går vi videre i programmet litt over 8. Jeg gir ordet til dere. Vær så god, Peter og Erik. Takk. Takk. Takk, Kristin, for dina varma ord. Biskop Erik gratulerar till den vackra norska utgåvan av Homo Castus. Nu har jag det senaste året läst den här boken ett antal gånger och med risk för att låta inställsam så måste jag ändå säga att jag blir mer fascinerad för varje läsning. Men vi måste stanna kvar lite vid Maria Callas, den lysande Maria Callas, Casta Diva. Du säger ju att det här är västvärldens mest berömda hymn om kyskhet. Men du säger också att den sätter oss på spåren mot det som har lett till kyskhetens utarmning hos oss i väst. Att själva begreppet kyskhet har hamnat i vokabulärens papperskorg, knappast ens numera brukbart i satiren. Förklara lite hur. Jo, men att det som den arian som vi alla har hört på radion ett antal gånger representerer, ikke sant, også billedlig renhet, opphøydhet, noe nesten overmenneskelig. Og så, man holder på å si, man tar den på ordet, men det som Bellini jo gjør så genialt i operan er nettopp å bringe ut både i musikken og i teksten, som Kristine nevnte, alle lagene som ligger under, og den kompleksiteten som er der, og den smerten og den følelsen av å bli revet i stykker i forskjellige retninger, og bebo en slags selvmotsigelse som ligger i norma-karakteren. Og jeg tror det peker mot nettopp en slags dualisering, hvor vi tenker oss at ja, altså menneskelig kompleksitet, det kjenner vi alle sammen, men det ligger i en boks. Og så har vi liksom det opphøyde idealet om renhet som ligger i en annen boks. Og så identifiserer vi oss nå ut fra den og nå ut fra den, men de forblir to helt forskjellige dimensjoner av livet. Og avhengig av hvor sterkt man projiserer seg ut fra den ene eller den andre, så er faren reell at man ender opp i en veldig ubehagelig tilstand å føle at man ikke er selv en helhet. Og det er nettopp derfor jeg tenker at å se på nytt på det kyskhetsbegrepet som du sier, og som jeg sier også i boken, det er jo ikke sant, det er pinlig bare å uttale det. Fordi det er så åpenbart passé. Men når man ser på hva det ordet faktisk bærer i seg av mening og signifikans og betydning, så tenker jeg at det kanskje ikke er et så unyttig ord allikevel for vår litt forvirrede tid.
Du fick ju inte med dig ditt engelska förlag på att ha Homo Castus på originalutgåvan, utan det blev det ju Chastity. Det kanske inte är lika pinsamt som våra skandinaviska språk, jag vet inte. Nej, men nästan. Men vad är det, får jag fråga dig, vad är det, vi måste säga någonting om titeln. Ja. Därför att alltså, det är ju ändå... Det är ju lite ovanligt med en latinsk titel på en norsk eller en svensk bok, och det skulle ju kunna uppfattas som ett litet drag av snobbism. Men är det någonting i Homo Castus som inte kan fångas eller översättas till våra skandinaviska språk? Ja, och alltså, det var helt sedan jag fick idén om detta här, så har det varit min arbetstitel. Og jeg synes den verdt å beholde. Jeg glad for at Sankt Olav forlaget valgte å beholde den. Fordi, ikke sant, vi kjenner alle begrepet homo sapiens, som definerer oss. Altså menneske som det rasjonelle, fornuftige, tenkende menneske. Men det er jo en modell som har blitt brukt i vitenskapen, i kunsten og historien, også om andre vesentlige egenskaper. Den hollandske historikeren Johan Huizinga utgav i mellomkrigstiden vel en vesentlig bok med titelen Homo Ludens, det lekende menneske, som ser på leken nettopp som et vesenstrekk ved menneske, som definerer det på et vis. For bare et par år siden så satt omtrent hver femte person man traff på en flyplass og leste en bok som heter Homo Deus, som sier noe om vår selvforståelse som mennesker i vår tid. Og det var nettopp derfor jeg tenkte at ved å sette den titelen Homo Castus, så vil jeg forsøke å si noe om at castitas ikke lar seg redusere bare til noe moraliserende, begrensende, livsbenektende, men at det peker mot en dimensjon av selve menneskets vesen, og sier noe om vår menneskelige egenart. Så det var mitt håp at folk, når de ser den titlen, tenker, ja, homo caldus, så tenker man, ja, homo sapiens, det kjenner jeg, homo ludens, homo deus, hva kan dette her være? Så jeg ønsket å så å si innramme problematikken i en litt større ramme enn nettopp det der forkrøplede kyskhetsbegrepet som har blitt en karikatur av seg selv. Det är också ett semantiskt projekt som du gör. I högsta grad. Som du gör här. Det här berör ju också en intressant fråga i vidare mening. Språket, orden. Ja. Alltså många av de gamla kristna orden kan upplevas förlegade. Och då säger en del att vi måste kasta de orden i papperskorgen och hitta nya begrepp och nya ord. Du gör lite det omvända. Du behåller de gamla orden, men du söker dess rötter och du ger dem en annan innebörd många gånger än vad vi har vant oss vid att associera dem. Jag försöker en slags semantisk blodöverföring. Och semantiken går ju på betydning, vad ting betyder, sema ett tecken, vad pekar detta här mot? Och altså, jeg ble interessert i begrepet kyskhet, som jeg egentlig aldri hadde figurert, særlig på min horisont. Men det var, jeg trodde jeg visste hva det betydde. Men det var da jeg trådte inn i klosteret at det virkelig kom liksom på dagsplanen for alvor. For i den hellige Benedikts regel, som jo har definert Vestens klosterliv siden 500-tallet, så er det et kapittel, det fjerde kapittel i regelen, som bærer overskriften redskaper for gode gjerninger, som er en lang serie aforismer om godt levnet for å kunne leve et lykkelig liv. Og der, det Benedikt har å si om kyskhet, sier han der, er veldig, veldig kort og lapidarisk. Han uttrykker det i to ord, hvor han rett og slett sier castitatem amare, så elsk kyskheten. Og da jeg først liksom ble med det bevisst, så tenkte jeg,
Altså at det en slags heroisk dyd, at det en selvfornektende dyd, at det peker mot en høy grad av selvkontroll, det kan jeg skjønne, men altså, hva i all verden skulle være elskverdig ved den? Og da ble jeg nysgjerrig. Og så begynte jeg å se litt i litteraturen, i den latinske litteraturen, for å sette meg litt inn i ordets biografi, og oppdaget da at begrepet castus castitas, som gir oss det engelske chastity, ikke sant, og som på fransk, italiensk og spansk også, den samme ordfamilien, har en forhistorie som overhovedet ikke har noe direkte med seksualmoral å gjøre. Og når man ser på klassisk latinsk litteratur, så ser du at det begrepet castus castitas har med integritet å gjøre. I latinsk litteratur på Ciceros tid så var castus et synonym, brukbart synonym for integer. Og da blir det hele langt mer interessant. For mens kyskhet, chastity, er blitt et litt ubrukelig begrep, så er integritet noe vi higer etter. Altså, hvem ønsker ikke å bli ansett som en kvinne eller en mann med integritet? Og hva vil det bety? Vel, å være integer er å være hel. Hva du gjør fullt og helt, ikke sant? Det ligger oss nordmenn i sjelen. Det dreier seg om hva vi gjør, men i enda større grad i forhold til hva vi er. Så det kyske ideal i antikken gikk på å forsøke å forene de forskjellige elementer som utgjør et menneskes personlighet, historie, betingethet ut fra biologi eller omstendigheter, biografi, ting man har fått, ting man ikke har fått, ting man har fått for mye av, ting man savner, og så videre. Og forsøke å forene alt det der symfonisk til en velklingende, helhetlig sang. Så ja, det var på det grunnlaget at jeg ble interessert i tematikken, og jo mer jeg innså rikdommen som ligger i begrepet, jo mer tenkte jeg at det der er faktisk verdt å reflektere over. Det har det ikke alls hemma egentligen i moralbegreppens värld. Så hur tog det sig in där? Hur tog kyskheten sig in i moralbegreppet sammen? Det skjer på middelalderen i en kristen sammenheng, hvor, ikke sant, som alle ord som har en 2000 år i pluss historie, så ser man jo forgreninger etter hvert, og så ser man spesialiserte betydninger som blir overveiende. Og fra den opprinnelige helhetligheten, integriteten, så ble det for middelalderens diktere og teologer et begrep som ble brukt i særdeleshet, i langt større grad relasjonelt i den måten vi forholder oss til hverandre på. Mens i antikken så brukes begrepet for å beskrive en person, hvordan personen er i seg selv, så blir det på middelalderen mer og mer en relasjonell term, som da utvikles innenfor moralteologien, hvor man da begynner å snakke om en kysk kasta, en kysk hustru, man kan snakke om en kysk ekteseng, et kyskt ansikt. Og det som er interessant med den utviklingen der, er at man derigjennom på 10, 11, 1200-tallet ser at kyskheten i større og større grad blir feminisert. Det blir i veldig stor grad en kvinnelig dyd, mens det forsvinner fra den mannlige selvbetegnelse. Her skjer altså en betydelseforskjutning. Ja. Og du vil ta tilbake den ursprungelige innebørden. Og når du spårer, du har en interessant kommentar, når du spårer også den språklige røttene, så talar du om det är också förbundet med katarsis. Mm-hmm. Du citerar anspelar på Aristoteles som talar om
detta som den inre rening som sker när man ser en tragedi. Mm-hmm. Den inre rening som sker när man ser en tragedi. Mm-hmm. Kan du kommentera det? Ja, gärna, för jag syns det är fruktligt spännande. Och det är också alltså, rent orhistorisk, lexisk begrundet. För det latinske i antiken, ikke sant, så har du den latinske og den greske litteratur, den greske langt eldre, som eksisterer side om side, og mye av den tidlige latinske litteratur er jo en oversatt litteratur, eller en utvikling av gresk presedens. Og det latinske begrepet castus brukes som en oversettelse av det greske kataros, som har en mer specifik betydning som renhet. Och när vi hör ordet ren så tänker vi umiddelbart, vi är betinget att tänka ut från dikotomier och motsättningar. Vi tänker oss rent i motsättning till urent, att jag måste hålla mig på den sidan och inte gå in på den sidan. Och det är därför detta aristoteliska begrepp om katarsis är så intressant, och det är ju grundläggande för hans litteratur och scenekunstförståelse. Og han sier at, og det er jo det er veldig slående at så mye av den greske teatrale litteratur er tragisk. Tenk på Aeschylus og Sofokles og veldig mange andre. Og Aristoteles spør, ja, men hva for en hensikt har det å gå på teater og se noe grusomt utspille seg? En destruktiv kjærlighet eller en selvdestruktivitet. Og han sier at jo, det som er litteraturens store rolle, det er å hjelpe oss til innsikt. Han sier at det som utspiller seg på scenen er på et vis i en betryggende avstand. Ikke sant? Nå sitter du og jeg her på en scene i lyset, vi ser publikum litt sånn vagt i mørket, og vi er også bevisst at vi har dem som tilskuere. Det er en grense som er markert ved sånn som teatret er organisert på. Og når man sitter på den andre siden, så føler man seg ganske trygg. Fordi man sitter mørkt, og fordi man vet at man har ikke noen replikker man må komme med, og ikke noen vanskelige ting man må huske og sånne ting. Så man kan investere seg i det man ser, og Aristoteles ser at den store nytten ved å se et tragisk skuespill er at man kan se utfoldelsen av lidenskap. Man kan høre uttrykk for ord, følelser, inntrykk man selv ville gyse over å måtte uttrykke, i hvert fall i høflig selskap. Men fordelen med det er at ved å se det for sine øyne, så kan man berøre de dypene i seg selv, og derved så kan man hjelpes til å overkomme det som er den store faren for oss mennesker, det er at vi konstruerer vår egen identitet ut fra en illusion om det vi tror vi er. Ikke sant? Jeg sitter i salen og ser på det som skjer på scenen, eller på en film for den saks skyld, og ser en eller annen grusom, hevngjerrig, voldsom, grisk, lidenskapelig person, og så plutselig så tenker jeg, men jeg har jo faktisk hatt en sånn tanke en gang, eller jeg følte jo også noe sånt en gang, eller man begynner plutselig å tenke at jeg sitter jo faktisk her og ruger på et dypt sinne, og det er det Aristoteles kaller begynnelsen på den katartiske prosess. Det at jeg berører i mitt eget dyp mørke, som jeg vanligvis ikke ønsker å se på, ønsker å late som ikke er der, jeg hjelpes til å anerkjenne at det mørke eksisterer. Jeg får mot derved til å bringe det inn i lyset, og til å gjøre noe med det, til å forsone kanskje det som må forsones, til å legge fra seg det som må legges, til å rense det som må renses, og derved til å fris fra min egen adspretthet i mange forskjellige retninger, og bringes derfor til den muligheten for å integrere min egen erfaring og personlighet. Når hendte dette senest for deg, når du så en tragedi? Når hendte det sist? Ja, det er ikke så godt å si, men jeg husker,
Noe som for meg personlig var en skjellsettende erfaring i den forstand, var oppdagelsen av Bergman, egentlig Ingmar Bergman. Da jeg var ferdig med min doktorgrad, så hadde jeg et forskningsopphold i Paris, og da var det en liten sånn kino på den venstre bredd som hadde en Bergman-festival. Og jeg hadde ikke sett så mye Bergman, så jeg tenkte at ja, men her kan jeg jo liksom komme litt videre og lage en bro over denne store avgrunnen i min kultur. Så jeg gikk og så flere Bergman-filmer i uka. Hvor klokt det var, det vet jeg ikke. Men jeg husker, jeg fikk veldig sterkt den erfaringen der. Altså, Bergman hadde jo en genialitet med altså, kirurgisk nøyaktighet å gå inn i de dypeste dyp i menneskeligheten på en måte som på en og samme tid nådeløs og preget av en sånn underlig bergmannsk varmhjertighet. Og jeg husker at det var noen av filmene jeg så da, om sinne, om angst, som lot meg berøre dyp i meg selv, som begynte kanskje å muliggjøre et indre arbeid, som på langt nær er avsluttet. Boken er jo også bitvis veldig personlig, og du berättar lite om hur du i ditt tidiga sökande som ung, ja, du liknar dig själv vid den karaktär som Benedikt i sin regel kallar för en gyrovager. Ja. Och då hade du, säger du, en rakt igenom negativ syn på kyskheten. Beskriv gyrovagen, för alla kanske inte är bekanta med gyrovagen. Altså, uten å gå inn i store detaljer der, i første kapittel av klosterregelen så definerer Benedikt fire typer av munker. Og han sier, her har jeg skrevet en regel, ikke sant? Og den håper jeg kan være til nytte for dem som velger å leve et fellesskapliv. For cenobittene, det kommer et ord som betyr felles. Men det finnes også andre typer, sier han. Du har eremittene, det er et ord vi kjenner. Det er de som går ut i ørkenen og lever på egen hånd etter å ha blitt testet og prøvd og trent over lang tid i et fellesskapsliv. Og så har han en videre kategori som han omtaler som veldig usympatiske, men det er egentlig veldig gjenkjennelig for oss postmoderne mennesker. Det er en gruppe som heter sarabittene, og de, sier Benedikt, de bor sammen i små grupperinger, hvor de rotter seg sammen med folk som tenker og syns akkurat sånn som dem selv, sånn at de ikke skal forstyrres av annerledes tenkende. Og de lever etter følgende lov, at alt det de liker og syns er fint og hyggelig og greit, det sier de er lovlig, og alt det de ikke liker og syns er ubehagelig, det sier de er ulovlig. Så det er en nyttig kategori, når man leser politikkspalten i dagsavisene. Og sen har du gyrovagene. Men så har du gyrovagene, ja, som er den siste typen. Og en gyros, på gresk og på latin, er rett og slett en sirkulær bevegelse, og en vagus, en vagans, er en som går. Så en gyrovag er en som bare går rundt og rundt og rundt. En som lever på en slags spiralform, som ikke har noe mål for sitt liv, og derved aldri kommer noe sted, aldri gjør fremdrift. Så beskriver du ditt tidige søkende? Ja, jeg tror det hadde noe av det aspektet. Og ikke minst altså, i forhold til kyskheten. Altså, det jeg beskriver i boken er de årene da jeg holdt på med mine studier og forskning. Og sånt, og jeg tenkte på muligheten av klosterliv og forsøkte meg å finne ut om hva det jeg skulle gjøre, og forsøkte å leve på en måte som var forsvarlig ut fra det idealet. Men hvor jeg tenkte meg kyskheten rett og slett som en ikke-gjøren, en ikke-væren om avholdenhet, og som jeg sa tidligere, jeg kunne se at det hadde et dydig aspekt, men det var et veldig negativt preget aspekt. Så det er derfor det var vesentlig senere å gjøre den erfaringen nettopp av
begrepet, idealet, målet, castitas, som noe langt mer komplekst og altomfattende, som gjør det faktisk mulig å orientere sitt liv ut fra et mål, heller enn å bare gå rundt og rundt og rundt noe man engstelig for eller ønsker å ikke berøre. Sen inträdde du i klosterlivet som vi hörde år 2002. Och det var ju en tid när historiskt höga antal av sexuella övergrepp begångna av präster och munkar började publiceras så ofta. Du berättar om detta i brittisk press. Att det gjorde dig, som du säger, konstant illamående. Och du ikläddes novisdräkten som å ena sidan symboliserade din ädlaste strävan och samtidigt på ett slags symboliskt vis satte dig i förbindelse med illgärningsdåd som tillfogat människor oerhörd, kanske irreparabel skada. Och jag kände mig besmittad av detta. Det var en svår upplevelse för dig. Det var grusomt. Det var en väldigt nödvändig process. Å få belyst den arv av smerte, av overgrep, av forrederi som fantes, for å kunne begynne å bringe rettferd inn i en avgrunnsdyp urettferdighet. Men det var jo også en veldig vanskelig tid å begynne på en slags geistlig løpebane på en kallsvei, når så mye av så å si det offentlig projiserte bildet av den geistlige, av ordensmannen, for dette er jo i veldig, nesten utelukkende grad et mannlig fenomen, var så til de grader kompromittert og besmittet. Og det her hadde du en veldig stark opplevelse av 10 år senere, berettet du, når du var i Rom, du var på vei til universitetet. Ja. Der du undervisade? Ja, jeg arbeidet på det orientalske institutt som ligger rett ovenfor Santa Maria Maggiore. Og jeg gikk opp dit en dag, som jeg gjorde hver dag, på en av de fantastiske blå dagene, hvor den romerske himmelen bare liksom roper blått. Og solen skinte, og jeg gikk oppover en gate som heter Via Panisperna, og så jeg en litt sent middelaldrende kvinne som kom mot meg nedover Via Panisperna. Det må sies, jeg så også at hun var ikke helt edru. Det var tidlig på morgenen, så... Men i hvert fall, hun kom og så hatsk på meg, det kunne jeg se på ganske lang avstand. Og jeg kunne også se, når jeg kom litt nærmere, at hun gikk og forberedte en ordentlig klyse. Og da vi kom nær nok hverandre til at jeg var innenfor skuddhold, så fikk jeg den klysa rett i fleisen. Hva gjorde det med deg? Man blir jo litt overrumplet. Når man går sånn, det var jo på en tid, jeg hadde gått på romersk gater og fått fingeren rett i ansikt og sånne ting, så jeg var for så vidt vant til en del offentlig åpenbaring av en del latent aggresjon. Men dette var første gang jeg var blitt spyttet på. Så jeg var jo litt forvirret, men jeg var meg bevisst. Først og fremst var jeg meg veldig bevisst det sinne hun åpenbart bar på. Og jeg kunne bare begynne å ane hva det grunnet i. Hun var ikke særlig innstilt på å begynne å ha en samtale. Så det var ikke tiden for det. Så vi gikk hver vår vei da. Men jeg har jo gått og tenkt på den episoden en del siden. Kan tenke meg det. Vi skal si litt om hvordan boken er opplagd. Når du har reflekterat over Normas fråga i innledningen, så kommer et lengre avsnitt som jeg tycker er en av høydpunkterna verkligen i boken, der du låter dina reflektioner om människan som en sexuell varelse, om kyskhet, grundas i en antropologi.
en förståelse av vem människan är och människans natur. Och här placerar du dig, som jag läser som katolsk teolog och biskop, placerar du dig väldigt tydligt i en ortodox östlig teologisk tradition tillbaka till de grekiska, syriska kyrkofäderna. Jag menar, du utforskar innebörden av att människan är skapad till Guds avbild i ett trinitariskt ramverk, i ljuset av Guds treenighet. Och ur det så växer fram en dynamisk människosyn, en dynamisk syn på människans natur, människans potential, som inte går förlorad genom fallet, men som vi kanske i hög grad har förlorat i väst, där vi har fått en mer statisk och en snävare förståelse av människan, där Adam snarast har blivit den radikala augustinianismens skurk, vilket ju har förts vidare i mycket, mycket lutherdom, måste vi säga. Vad har mötet med ortodox och östlig teologi och tradition betytt för dig här? Altså, det har vært vesentlig fra jeg begynte mine teologistudier, egentlig. Jeg husker da jeg første gang leste Athanasius' traktat om inkarnasjonen, så da var jeg 19, eller 18 kanskje til og med. Jeg synes det var så fantastisk. Jeg husker jeg gikk rundt og rundt i min lille hybel og sang. og så, den greske tradisjonen har jeg befattet meg med mye, den syriske oppdaget jeg senere. Og jeg tror det er, ikke bare tror, jeg er overbevist om at vi der finner en komplementerende innsikt som vi trenger i Vesten, og ikke minst nå, fordi vi har utviklet også i kristent ordforråd en altfor skjematisk, forenklende menneskeforståelse. Og ikke minst når det dreier seg om spørsmål om seksualitet, som jo er ikke sånn veldig fremme også i bare daglig media. Det er alltid en fare for at når man som kristen ytrer seg der, så høres det ut som man bare ønsker å være veldig forenklende, og at man ønsker å late som om dette her var lett. Og det er det ikke. Men det man har å si som kristen om menneskelige forhold, om affektivitet og om seksualitet, grunner nødvendigvis i den forståelsen man har av hva det vil si å være et menneske. Så derfor mente jeg det var viktig å forsøke å utrede det kort først. Her finnes kanskje også en viss spenning. Du antyder jo innledningsvis at boken kan möjligen få kritik från lite olika håll och kanske att en del i din egen kyrka kan tycka att du är lite vag i frågor om moralteologi och så vidare. Vilket ju är det, jag menar, det framhålls och vi har tydliga anvisningar i katekesen och så vidare, medan i mycket ortodox teologi så närmar man sig ju frågorna om den kristna etiken, ska vi säga, utifrån ett eskatologiskt perspektiv. Alltså där frågan om hur vi lever som kristna inte handlar så mycket om att följa vissa etiska koder, vilket har en tendens att skapa slutna grupper och reducera det kristna livet till ett sätt att bete sig, utan mera blir ett uttryck för den framtid som vårt hopp sträcker sig mot. Den grekiske teologen Christos Janaras talar om en transfigurerad etik. Kan du kommentera den här spänningen som ändå finns här? Ja, gärna. Och när jag ser det som ett lite preludium i förordet, så är det att när folk ser en bok med titeln Kyskhet, skrevet av biskop, så väntar man sig sånt två kolonner där en säger fy och den andra säger ja eller hurra till och med. Alltså, jag har liksom inte i mig att skriva en sån bok, och det vill också bli en väldigt kedlig bok. Så før man forsøker å besvare spørsmålene, så må man jo forsøke å skjønne hva spørsmålene betyr, og utlegge dem. Og noe jeg har prøvd også å gjøre i boken er å utlegge det som, ut fra mitt perspektiv som den som har skrevet den, så jeg vil ikke si at den er vag,
Men jeg forsøker å hele tiden belyse en kristen stillingtagen basert på skriften, på teologien, på menneskeforståelsen, ut fra menneskelig erfaring, hvilket hvorfor jeg bruker såpass mye av fiksjon, av romaner, skuespill, film, opera, kunst, litt sånne ting, for å forsøke å relatere det jeg sier til eksempler som folk forhåpentligvis kan relatere seg til, for å forsøke å engasjere et leserskap med at ja, men kanskje er ikke dette her så kjedelig og forenklende allikevel. Og så nettopp å peke mot en menneskeforståelse som som du sier, det et godt ord, eskatologisk, eller man kunne til og med kanskje si prospektiv, som går mot noe, og som ikke bare er retrospektiv, tilbakeskuende, og at man hele tiden har det fokuset på hva man er kalt som enkeltperson, og hva vi er kalt som menneskehet til å bli. Og det gjør jo også at boken er veldig pastoral. Sen kommer du da til et kapitel som handler om utmaningen at mogna när vi samtidigt lever med ett prisma av en mångfald av spänningar. Mm. Där du säger att det är få av oss som kan mogna utan att vi går genom kaos. Mm. Och du utlägger detta. Så går du vidare och talar om hur vi kan hantera personerna i våra liv, och där du knyter an till den monastiska traditionens erfarenheter. Vad är det i den monastiska spiritualiteten, tycker du, som är viktigast när vi talar om det som har allmänmänsklig relevans? Alltså jag vill se den stora realismen. Och det är väldigt jordnära, praktiska, pragmatiska rent av. Ja. En beslutsomhet i forhold til ikke, ja, det går opp til også på det der med å ikke å forsøke å forenkle det som er komplisert, men også på ikke å overkomplisere. Og forsøke å hjelpe, for mye av den tidlige monastiske litteratur som vi har fra ørkenfedrene, får jo form i den litterære sjanger som vi kaller apoftegmer, som jo stort sett er korte samtaler hvor en person stiller et spørsmål og får et svar. Og det er typisk, altså personen som stiller et spørsmål er en nyankommet i klosterlivet, en som fremdeles prøver seg frem, som har mange spørsmål, som kanskje gjennomgår prøvelser, som er utsatt for vitenskap, som forholder seg til en person som har erfaring og troverdighet, og som man stoler på. Det er grunnleggende i hele den sjangeren at samtalen foregår innenfor rammen av et tillitsforhold. Og der återger du en rad sånne eksempel og samtal som jeg tycker er oerhört fascinerende. Men den røde tråden i boken, om vi skal sluta vårt samtal med det, den røde tråden i boken handler jo om seendet. Mm. Det du sammanfattar i et avslutande, väldigt kärnfullt kapitel om att bli en kontemplativ människa. Du säger egentligen att människan som sådan är kontemplativ, och hela vår resa mot mognad, mot kyskhet, som är mödosam, det säger du, det är en resa, om vi är på rätt väg så känns det igen i att vi blir seende, kärlekens ögon öppnas, och där landar du så småningom. Jo, altså min arbeidshypotese i denne boken, og for så vidt i mitt eget liv også, er at nettopp det der med kyskheten går på å lære å se på en ny måte. Å se meg selv på en ny måte, å se mine medmennesker på en ny måte, å se verden på en ny måte. Og det går ut på å legge av seg, legge fra seg den det perspektivet som forutsetter at jeg er det eneste betydningsfulle subjekt, og at alt og alle som omgir meg er der i forhold til meg, for å tilfredsstille meg, for å nære meg, for å bekrefte meg,
men også litt skremmende kanskje for å skade meg, for å true meg og så videre. Men jeg ser omkring meg med forventningen om enten å omfavne, manipulere, gjøre til mitt, eller å kaste bort og holde en stor avstand. Mens et kysk utsyn går ikke minst på å først og fremst gå i rette med min egen frykt, og mitt eget selviske begjær, som kun har tilfredsstillende av min appetitt, min tørst, min hunger her og nå, som ønsker å besitte for så å kaste bort, for å forholde seg til verden med en frihet, og uten det der begjæret etter å på død og liv skulle innsette et eiendomsforhold til å anerkjenne annerledesheten i den andre og i det andre, og kunne beundre det, og kunne ære det, og kunne være takknemlig for det, og ikke minst å kunne glede seg i det. Biskop Erik, du tar med oss i den här boken inte bara på en bildningsresa, men på en inre resa mot större klarsyn. Tack för att du har skrivit den. Tack ska du ha, och det. Tack till pinsepastoren och den katolska biskopen så långt. Vi skal ta oss en kort pause, av den enkle grunnen at bokhandelen her ute stenger klokken 8. Så vi tar oss 10 minutter, de av dere som ikke kjøpte boken på vei inn, kjøp den nå i pausen, ta vare på den, og hvis dere vil ha signaturen til biskopen og eventuelt også Peter, så kan dere få det etter arrangementet. Vi starter opp her igjen 7:55, cirka. Hva i all verden var det vi hørte nå? Og hva i all verden har dette med kyskhet å gjøre, biskop Erik? Veldig mye, vil jeg si. Altså, jeg refererer til Yehudi Menuhin et par ganger i den boken, en fabelaktig musiker, jødisk. Og han sier om seg selv at han som barn... Han sier, jeg var et helt forferdelig barn, kjenner jeg. Jeg var hevngjerrig, lidenskapelig og grusom. Og jeg var full av lidenskap. Og hvem vet hva det hadde blitt av meg, sier han, hvis jeg ikke hadde hatt musikken som kunne kanalisere alt det der. Og gi det et uttrykk som er et vakkert uttrykk. Og så sier han det, den samme snutten som vi hadde med der, at han som barn også hadde den tanken at hvis jeg bare kan spille dette stykket, denne sjakon fra en av Bachs fiolinsuiter i det Sixtinske kapell under Michelangelos fresker, da ville det ha en slags rensende effekt på hele verden. Ja, jeg tenker det er et ganske godt sammendrag. Det var et godt sammendrag, og det er i grunn av en god innledning til... Ja, det første par briller vi har bedt om å se på boken utenom Peter her. Vi har bedt om psykiaterens blikk. Vi har bedt om litteraturkritikerens, litteraturviterens blikk. Og vi har bedt om filosofens blikk. Vi skal begynne med psykiaterens blikk. Og i terapirommet der sitter man jo absolutt og jobber med å ordne lidenskapene. Vi har utfordret psykiater Torunn Landrød, psykoanalytiker, privatpraktiserende, til å stille biskop Erik et reflekterende spørsmål basert på sin lesing av boken. Vær så god, Torunn Landrød. For at jeg får komme her og si noe om min lesning av boka di, Erik.
I den engelske titeln så heter det også altså chastity reconciliation of the senses, altså forsoning av sansene. Det var en nydelig formulering og en veldig terapeutisk formulering. Altså målet med et hvert liv å forsøke å gi ord til de sprekkene eller avstandene til kortkommenhetene vi strever med, nettopp for å komme i mål med å forsone oss. Og ved å forløse det som uforløst. Og det noe de siste ukene har tygd på, gjerne når du har sittet i terapirommet, da, at du egentlig har skrevet en terapibok om hvordan bedrive nådeerkjennende terapi. Og for å komme til kjernen i oss selv, så må vi innse vår tilkortkommenhet. Det som holder meg bort ifra mitt sanne jeg, ikke det som fungerer, men det som ikke fungerer. Derfor må vi starte der, og det veldig terapeutisk og dynamisk. Ditt prosjekt å vise at livsdrift på avveia ugunstig eller lite nyttig. Du jo ikke moraliserende i det hele tatt i denne boka. Men du får fram et veldig viktig poeng. Og hva livsdrift? Jeg måtte jo henge meg opp i det. Drift som begrep i psykoanalytisk forskning blir mindre og mindre et fokus, skriver Siri Gullestad, en av våre nestorer, i en artikkel om dette temaet. Tanken om seksualitet som den sentrale psykologiske driftskraften i menneskelivet synes å ha blitt svekket gjennom det som blitt kalt den relasjonelle vending, nemlig at tilknytningsrelasjonens betydning for enkeltmennesket har fått mye større plass. Altså en nedprioritering av driftsbegrepet til Freud. Og det som om du inne på noe av det samme, altså du vil ha fram igjen dette driftsbegrepet, vil jeg si da. Drift jo i grensen mellom det mentale og det fysiske. Den har ikke noe konkret innhold, men den representerer et krav om psykisk arbeid. Når man snakker om barnets psykoseksualitet, for å virkelig dra Freud inn her, så for eksempel når barnet suger på totten, så jo ikke det her bare en erfaring av å ha det godt med seg selv, men mye viktigere, barnet søker en lysttilfredsstillelse som barnet allerede har erfart. Opplevelsen minner om en tilfredsstillelse som allerede har funnet sted. Barnet leter alltid på nytt og på nytt etter å komme tilbake til urtilfredsstillelsen, skriver Freud i 1905. Og den franske psykoanalytikeren Lacan, han hevder at fantasien om den ultimate nytelsen, jouissance, altså fransk, det en fantasi om noe som ikke kan symboliseres, altså det kan ikke settes ord på det. Det å oppnå denne ultimate nytelsen også faktisk umulig å innfri, sier Lacan, siden realiseringen av en sånn nytelse i virkeligheten ville oppleves som utålelig og umulig. Lacan hevder også at vi kommer til verden uten individualitet, som del av et hele, og at vi alltid vil lengte tilbake til denne foreningen. Denne lengselen selve drivkraften i vårt ubevisste, og vi må leve med at den lengselen der. Altså disse avsnittene altså en slags beskrivelse av hva psykoanalysen sier om drift tidlig på 1900-tallet, første halvdel i hvert fall. Og mange sier det fortsatt, for det en stor stridighet der om det en indre drivkraft i oss, eller om det bare relasjonene som betyr noe. Altså, har vi kanskje fjernet oss litt langt ifra den opprinnelige driften fra det ubevisste, og kanskje ved det også fra Gud, sånn som du skriver. Kanskje har det horisontale, altså det mellommenneskelige, gått på bekostning av noe mer vertikalt, kunne man si. Og jeg får dermed lyst til å spørre deg, Erik, om det sånn at vi med individets fokus i relasjonens tid mister kontakt med noe fellesmenneskelig, noe utenfor oss selv som samtidig elementært for den enkeltes utvikling. Går det ikke an å forstå ditt budskap også sånn at relasjonen i det horisontale, altså mellommenneskelige, det forståelige kanskje kan vi si, har forsøvet fokuset vekk fra det vertikale, det som mer uforståelig? Takk skal du ha. Ja. Jeg kunne jo blitt sittende hele kvelden, og det ville vært interessant. Nei, men jeg er fullstendig enig, og
et uttrykk som jeg bruker noen ganger, og som jeg tenker som et viktig oppdrag, men jeg tror vi alle har en rolle, det nettopp det å liksom, gjenetablere den vertikale akse. Og det tror jeg, det kan man se betydningen av, nyttigheten av samme hva man har som utgangspunkt, men særlig hvis man utgår fra en kristen menneskeforståelse som hevder nettopp imot Lacans hypotese, at man utgår fra en slags kosmisk allmennhet uten individualitet, men hvis vi utgår fra den kristne hypotese og påstand om at vårt opphav er intenst, altså fra begynnelsen, fra den tidligste begynnelsen, intenst personlig, irrepetibelt, og har en ikonisk funksjon, at det menneskelige vesen er et dynamisk bilde av en transcendent virkelighet som lever i mennesket som en lengsel. Som sagt, hvis vi anerkjenner gyldigheten av det som en arbeidshypotese, da sier det seg selv at et forsøk på å tilfredsstille den lengselen bare på det horisontale planen ikke nødvendigvis er dømt til å mislykkes, men at den vil oppleve en stadig gjentatt frustrasjon. Men også, det er veldig interessant det der med driftsbegrepet, og det at det liksom ikke bare har gått av moten, men at man liksom har lagt det, ikke bare lagt det på hylla, eller kanskje lagt det i fryseren eller noe sånt. Og jeg vil jo si at noe av det som vil være, det kan kanskje høres litt paradoksalt ut, men jeg vil jo oppfordre folk til å leve lidenskapelige liv. Og til nettopp å møte og anerkjenne, kanalisere kreativt, kontemplativt, nettopp den driften vi bærer i oss. Og noe som jeg ser på kanskje som det mest foruroligende, som en slags tendens i vår tid, er nettopp altså den store trøttheten som vi stadig møter i oss selv og i andre, men særlig når man møter den trøttheten i ungdom eller i barn, for den saks skyld. Så ja, absolutt, å gjeninsette og finne et ordforråd for å uttrykke den vertikale aksen, ikke bare i det abstrakte, men i det personlige, og tro på utgrunneligheten i sitt eget personlige mysterium, og forsøke nettopp å berøre de dypeste dyp i livs. Altså, for driften, så vidt jeg forstår, altså, nå skal ikke jeg legge meg ut på å definere ordet ut fra freudianske termer, men det er jo en livskraft. Kan man si det? At det er det objektive, utadvendte uttrykk for en livskraft. Og det er jo grunnleggende for en kristen menneskeforstående, at vi bærer i oss, og vi hører i vårt indre en stemme som sier, ja, men altså, jeg vil jo leve, og jeg vil ikke bare leve sånn på sparebluss, men fullstendig og helt. Og det kan være en skremmende innsikt å berøre hvis man ikke aner muligheten for oppfyllelsen av en sånn, av en så dyp lengsel og en så dyp drift. Og det er kanskje derfor den havner i fryseren. Men ja, som sagt, jeg tror det er et pågående, en pågående utfordring som virkelig berører vårt samfunn. Og hvis det å gjeninnføre noen avdankede ord og forsøke å utvide begrepsverdenen kan ha en slags terapeutisk helbredende funksjon, så ja, da vil jeg være den første som er takknemlig for det. Takk til Toren Landre og til Erik for det. Vi skal ta på oss noen nye briller, denne gangen filosofens.
Vi skal få ønske velkommen Ali Jones Al-Qatsemi, som en ung, lovende kar som glad i Kant og Habermas. Og i morgen faktisk starter sin stipendiat på Universitetet i Oslo, på TF, i filosofi. Vær så god, Ali. Ordet ditt. Ok, takk Kristine og Sant Olav Forlag og alle sammen. Hyggelig anledning. Og så ber jeg for at dette spørsmålet mottas. Da. Så jeg har bare 5 minutter til rådighet. Jeg begynner med en gang. Ok. Ingen tid okay. å spille. Ja, ja. Nei, ingen tid å miste. Ja. Mm. Ok, så mitt spørsmål har gitt den tentative titlen Eros og orden. I boken skriver du at Eros har et destruktivt potensial, men at det også gir oss en tilgang eller en forsmak på det guddommelige. Forslaget ditt å klare å beholde det positive og transcenderende ved Eros, og samtidig unngå det destruktive, egoistiske og dødelige ved det. Eros skal tjene Gud, ikke være en avgud, mener du. Jeg siterer, «Klarsynt ordnet kan den gi en forsmak på tilværelsens høyeste mål, den salighet som hele vårt vesen venter på. Overlatelsen til å pines i blinde blir den skakkskjørt, nedbrytende og destruktiv forkvaklet.» Sitat slutt. Et eksempel på en dødelig forståelse av Eros, skriver du, den vi finner i Tristan og Isolde. Jeg vil derfor ta utgangspunkt i din analyse av denne operan og selv trekke veksler på egne betraktninger, som jeg også har diskutert med en kompis, Simon Røttingen. Komponist Simon Røttingen, han er også til stede. Så du skriver om Tristan og Isolde, jeg siterer. Tristan og Isolde søker ikke fellesskap, men eierskap. Og eierskapet, innser de, kan bare bli definitivt i døden. De begynner å lengte etter døden. De er avkall på dagen og velger natten. Valget står i kontrast til et sentralt motiv i det nye testamentet. Du siterer Paulus. Vi hører ikke natten eller mørket til. Sitat slutt. På den ene siden har du rett. Tristan og Isoldes kjærlighet representerer en dødelig form for romantikk. Men jeg vil si at du i boken overser hvordan Wagner, og her er jeg enig med Wagner, ser på det dødelige og transcenderende ved Eros kjærlighet som to sider av samme sak. Man kan ikke skille dem. Det noen aspekter ved operan du ikke tar med i boken, men som jeg vil fremheve for å stille dette spørsmålet. Det første konteksten for kjærligheten mellom dem. Isolde blir gitt til kong Marke som en seierspremie fra Irland. Tristan jobber for kong Marke. Kjærligheten mellom Tristan og Isolde forbudt, og det en forbudt kjærlighet som transcenderer samfunnets normer og forventninger, spesielt knyttet til klasse, konvensjoner og stand. For Eros bryr seg ikke om normer og konvensjoner, men om den som begjæres. Tristan vil ha Isolde, Isolde vil ha Tristan. Wagners presentasjon av en kjærlighet som villig til å offre absolutt alt, ens rykte, bryte med konvensjoner, familieliv, ekteskap, normer og regler, har en slags trofast kyskhet ved seg, vil jeg si. Men noe annet jeg vil nevne at det finnes en annen kyskhet i stykket som hos kong Marke. I arien Markes klage får vi et inntrykk av at kong Marke ikke anser det rett å nærme seg Isolde fysisk. Altså, de har altså sannsynligvis ikke samleie da. Han heller ikke sint for kjærligheten mellom Tristan og Isolde i seg selv, men primært siden den bryter med normer og forventninger i det fremherskende samfunnet. Kong Marke representerer altså en fornuftig, ordentlig og kysk skikkelse, men en motsatt og fornuftig form for kyskhet. Jeg vil foreslå, som Wagner gjør, at den samme kraften som gjør at Tristan og Isolde har en overskridende kjærlighet som bryter med klasse og konvensjoner, den samme som den destruktive kraften som ødelegger enhver fornuftig orden og kan ha dødelige utfall. Som jeg ser det, det destruktive og opptærende med Eros noe som står i direkte kontrast til ethvert forsøk på å ordne og rasjonalisere det, noe det synes å foreslå. Eros en kraft som ikke kan underlegges systemer man kan rasjonalisere, gis et spesifikt formål eller instrumentaliseres. Det har ingen annen motivasjon enn seg selv, noe som jo gjør den egoistisk, men som også det revolusjonære og transcenderende ved det, som gjør at den villig til å overskride grenser. Det noe guddommelig med det destruktive og transcenderende ved Eros. Det så mange detaljer i operan jeg kunne tatt opp, men jeg merker at jeg ikke får tid.
Wagner omskrev jo Bergpreken i et annet stykke han ikke fullførte, som heter Jesus fra Nazaret. Og kort sagt integrerer han denne destruktive og transcenderende erosen inn i kristendommens kjerne. Vi kan diskutere detaljene i middagen, kanskje. Vi får se. Ja. Uansett så er mistanken med at det ikke går an å helle ut det skittne badevannet uten også å kaste ut babyen. Poenget mitt er et formelt og filosofisk et. Det skadelige og det guddommelige ved Eros kjærlighet kan ikke skilles. Vil man få en bit av det guddommelige ved det, kommer man alltid til å måtte akseptere risikoen av å få med det destruktive og farlige. Overført til Tristan og Isolde, det som gjør at de bryter med konvensjoner og normer til fordel for kjærligheten, som er en ikke-instrumentell overalt mulig, og det er jo, ja, det er den samme som gjør at de higer og lengter mot døden. Skal man begjære ha Eros-kjærlighet for noen, inkluderer det både det gode og det dårlige, med alle risikoene det innebærer. Så spørsmålet mitt er, endelig, vil ikke det å ville ordne og rette Eros, eller klarsynt ordne det, som du skriver, mot noe fornuftig eller mot Gud, være noe som truer selve det transcenderende og guddommelige ved denne type kjærlighet? Hvordan ser du for deg at det er mulig å beholde det overskridende, oppoffrende og guddommelige, men ekskludere det opptærende, farlige og destruktive ved Eros? Å påstå at det er mulig synes å ignorere det dialektiske og dypt paradoksale ved Eros, noe Wagner var svært klar over. At Eros både er guddommelig og en avgud på samme tid, men at det er en guddommelig avgud som nettopp er skilden til det transcendente og overjordiske. Ja, jeg hører jo gjerne hva du tenker. Takk for meg. Mange takk skal du ha, Ali. Ja, vi kunne hatt en annen kveld til. Det er veldig interessant at på mange måter så har ditt spørsmål, så vidt jeg forstår, en dyp forbindelse med Torunns spørsmål. For spørsmål om drift er i høyeste grad forbundet med spørsmål om Eros. Og mot slutten, hvis jeg husker det rett, så sa du, er det ikke en fare for at man forsøker å innordne eller innrette det mot det fornuftige eller mot Gud? Og da, det første jeg vil si, det er det helt åpenbare at Gud per definisjon også overskrider fornuft. Lar seg nærme fornuftig, men lar seg ikke... Gudserkjennelsen har alltid det fedrene ville kalle en apofatisk dimensjon, altså en dimensjon av det uutsigelige, det utenkelige, som overskrider vår menneskelige erkjennelse. Så det tror jeg er en viktig distinksjon. Og for all del, jeg tror man skal passe seg veldig for å lage et slags rasjonelt prosjekt for egen del, eller for andres del, om at ja, nå skal vi endelig rydde opp i Eros. Det tror jeg vil være ekstremt uterapeutisk, og også fullstendig illusorisk. I forhold til, altså, jeg tror det er vel 3-4 sider kanskje om Tristan i boken, så det er nødvendigvis en veldig ufullstendig utlegning av operan. Og det er jo... Det er interessant. Det var vel på 1860-tallet, var det ikke det, at Tristan ble uroppført? Så det er jo et erkeromantisk verk som på en måte er den øverste høyde av romantikken, som nettopp som idealiserer det lidenskapelige, det oppslukte, som er fascinert av natten, fascinert av døden. Det er slående at hvis man tenker sånn operahistorisk, så er det sånn 20-30 år tidligere, Donizetti, L'Elisir d'Amore, første akt, er det en referanse til Tristan-myten, med nesten en sånn vits, liksom, husk hva som skjedde med dem den gangen. Så det at Wagner plukker opp dette her og idealiserer kjærligheten mellom Tristan og Isolde, oppsluktheten deres i hverandre, er et
romantisk motiv som har en edel dimensjon. Men jeg tror det man alltid må huske er som grunnpremisse for forholdet mellom dem, og det er at det har en kemisk opprinnelse. Altså, de er oppslukt av hverandre, de begjærer hverandre, fordi de har fått en elskovsdrikk. Altså, Isoldes opprinnelige hensikt er å gjøre det av med Tristan, som hun har en krangel med fra gammelt av. Og hun har egentlig tenkt at de to, for hun har ikke så veldig lyst til å gifte seg med Marke, også at de to skal få en giftdrikk, så at hun kan hevde seg selv og sitt gamle nag. Tristan kan få det han fortjener, og hun slipper å gifte seg med han han ikke vil gifte seg med. Så er det Isoldes tjenerinne, ikke sant, at det ville være veldig synd liksom, at hvis hun skulle dø her helt først i operan. Så hun mikser en annen drikk, som er en elskovsdrikk, som da helt forandrer både Isoldes og Tristans utsyn. Og for all del, det som kommer ut av det, har en edel dimensjon, en opphøyd dimensjon, men det utgår ikke fra en personlig sannhet, sånn som skikkelsene stilles foran oss. Og det er det som gir, altså rent subjektivt, som gir hele operaen et dyp, som er et mørkt dyp og et litt skummelt dyp. Jeg refererer i boken til dirigenten Christian Thielemann, som sa, jeg vil aldri dirigere Tristan igjen, for det er mer enn et menneske kan utholde. Og så har du, ikke sant, den fantastiske sluttscenen med Isoldes Liebestod, de vakreste musikkstykker som noen gang er skrevet, men som jo higer mot utslettelsen og mørke og natten, hvor det siste hun sier er «In des Welt atems vehenden all ertrinken, versinken, unbewusst, høgste lust». Så det å drukne og oppslukes av verdens alte, ubevisst, det er høgste lust, det er så å si det ypperste eros. Ja, så jeg vil si at et visst forbehold kan man kanskje beholde likevel. Tusen takk, Ali, og tusen takk, Erik. Tenk å kunne sitere sånn helt fritt fra Tristan og Isolde. Det kan ikke jeg. Kanskje kan vår neste spørsmål stille deg. Vi skal nå ta på oss brillene til en litteraturviter og litteraturkritiker. Vi er så heldige i kveld å ha med oss Live Lund, som rett og slett ble kåret til årets kritiker nå i 2024. Dere som leser Morgenbladet blant annet, leser henne der. Vær så god, ordet er ditt, Live. Tusen takk for at dere lar dette skje. Jeg har som kritiker i Morgenbladet og tidligere Vårt Land hatt den store fornøyelsen både å kritisere og bejuble alle dine tidligere utgivelser. Og det er alltid utfordrende og utrustende å lese dine bøker. For meg så er det berikende i hvordan jeg orienterer meg i åndelige spørsmål og den kristne tradisjonen, men jeg må innrømme, som litteraturkritiker, så kom jeg også til bøkene dine med en forventning og glede over å ikke bare lese biskop Erik Varden, men litteraturkritiker Erik Varden. For jeg oppfatter din lesning av
litteratur spesielt, men også din tilnærming til kunst og kultur I det hele tatt som vesentlig for hvordan du tenker. Og du gjør dette, det som gjør deg til en slags litteraturkritiker at jeg tenker det en kritisk lesning at du alltid ser mellom linjene I det du leser og at du på utkikk etter bøkenes blindsoner samtidig som du har en spesiell evne til å se den nesten mystiske evnen litteraturen kan synliggjøre det som skjult for oss. Og etter at jeg leste denne boken din om kyskhet, så jeg styrket I mitt inntrykk av deg som litteraturkritiker. Og hvis jeg forstår deg rett, så tenker du på kyskhet som en innstilling som søker å få tak på og forstå uordnede tilbøyeligheter I oss selv. Kyskhet I den forstand en øvelse I å sortere I egne drivkrefter, motivasjoner, og å ta konsekvensene av dette hvis de viser seg å ikke holde vann. Kanskje handler kyskhet I den forstand mer om klarhet enn om renhet, I hvert fall som vi bruker de ordene I dagligtalen, og også hvis vi for eksempel snakker om seksualmoral. Og jeg forstår kyskheten du tar til orde for ikke først og fremst negativt, som du var inne på som avholdenhet, men positivt som et kall til å løfte frem det som livgivende og ærlig og sant. For meg så disse egenskapene ved kyskheten ganske sammenfallende med de idealene jeg har for god litteraturkritikk. Det handler om å avsløre ubevisste, uordnede tilbøyeligheter på den ene siden, og om å fremelske og anerkjenne det gode, også det gode I sine mer vanskelige former, på den andre siden. Så mitt spørsmål til deg på bakgrunn av den kristne fortolkningstradisjonen, som jo en utrolig rik lesetradisjon med en stor verktøykasse for lesning. Vil du si at fortolkning og kritisk lesning, særlig av litteratur snakker jeg om da, en måte vi kan kultivere det du legger I din kyskhet på? Eventuelt også om kirken gjør jobben sin I å fremme det. Ja. Ja. Tusen takk, Live. For å gi helt skjematiske svar, så vil mitt svar på det første spørsmål om en kritisk lesning kan være et uttrykk for en bevegelse mot kyskhet, så tror jeg absolutt et ubetinget ja. Om kirken gjør jobben sin, kanskje ikke helt bastant, men allikevel nei. Selv om det er veldig slående at... Altså at biskopen av Roma, Pave Frans, for bare noen uker siden skrev et brev til alle mennesker av god vilje om litteraturens betydning for et helhetlig og fullt menneskelig liv. Men jeg tror absolutt at det der med lesning og kritisk lesning vesentlig. Jeg likte også veldig godt det du sa om klarhet eller en renhet. Renhet et så belagt begrep. Klarhet har den store fordelen at det har både en rasjonell dimensjon, nå skjønner jeg det helt klart, og en visuell dimensjon, en klar himmel.
Og nettopp derfor at det tenkende og det seende forbindes i ett begrep, så, som gjør at jeg synes klarhet veldig fruktbart i denne sammenhengen. I forhold til det med å lese og kritisere litteratur, det er slående og fascinerende at vi i det hele tatt har såpass mye som vi har av antikkens litteratur. Vi snakket om skuespillene tidligere som Aristoteles anbefalt man skulle se på søken etter katarsis. Jo fordi mange av dem ble avskrevet og beholdt på steder hvor man ikke ville tro kanskje at folk var så opptatt av tragiske og komiske skuespill, nettopp i klostrene. Og det at det kontemplative liv har vært så nært forbundet i vår kulturkrets med bibeholdelsen og videreføringen av en litterær arv, noe som i seg selv veldig slående. Jeg tenker også at så vidt jeg kan skjønne, så er det å lære seg til å se kyskt og leve kyskt, å se på verden, på mennesker, på en selv uten, altså befridd for havesyke, befridd for det begjæret etter å holde fast og eie og kanskje utslette. Og der tenker jeg at litteraturen, diktningen også, har en vesentlig dimensjon ved å muliggjøre innlevelse, empati, innsikt, føre en inn i en helt annen forestillingsverden, et annerledes perspektiv, se mangslungenheten i en verdens oppfatning, i et menneskelig forhold, i en måte å forholde seg til virkeligheten på. Og jeg tenker at det å konfronteres med virkelig litteratur og kunne lese den ikke bare beundrende, men holdt på å si dialogisk, og det vel noe som dels som ligger i en kritisk lesning, at man inngår i en samtale med teksten, vesentlig. Og der tenker jeg at det er fryktelig viktig innenfor en kristen sammenheng, men også for alle, å holde den lesedriften også levende. For å avslutte, det er en... jeg har lest mye Marilyn Robinson igjen og igjen i de siste årene, og det er en scene i romanen Lila, som er den tredje i tetralogien om Gilead, hvor hovedpersonen, for så vidt, en kalvinistpastor, nettopp har giftet seg med en ung kvinne, som heter Lila. Han har giftet seg til sin egen forfjamselse, men er bare usigelig lykkelig og forundret over alt dette her. Og Marilyn Robinson refererer en liten samtale de har en kveld i det de er i ferd. Jeg tror de har gått og lagt seg, faktisk. Og han legger sin hånd om henne og sier: I'm going to keep you safe, and you are going to keep me honest. Og jeg tenker at for en teolog så kan litteraturen ha den oppgaven. Erik sier at i denne boken håper jeg å sette kyskheten fri etter et fangenskap i alt for snevre kategorier. Jeg vil la det få tøye ut, strekke på seg, puste fritt, kanskje til og med synge, skriver han. Helt avslutningsvis så vil jeg da rett og slett spørre Peter, hvorfor er denne boken viktig? Jeg skulle kunna svara med det råd som du berättar att en gammal munk gav dig när du hade trätt in i klostret, som sa: nu ska du komma ihåg att du får inte leva ett sterilt liv här. Därför är den viktig. Det här är en bok som är, som jag antydde tidigare, djup pastoral och vägledande.
och som kan leva till leda till som vägleder oss och vetter hän mot ett liv I överflöd. Och det är det som är så välgörande med läsningen av denna. Here, here. Der vi litt på overtid. Det vi skjønner at vi må arrangere flere kvelder som dette. Maken til fortettet og spennende samtale. Men vi fortsetter jo, vi I St. Olav Forlag, med god litteratur og gode lanseringer. Denne boken utkom denne uken. Veien til det virkelige liv av professor Bernt Oftestad om Sigrid Undsets konversjon. Hun konverterte for 100 år siden på søndag. I morgen er det. Den første. Du skal på foredrag på Bjerkebæk I morgen. Og dette altså en bok som gir oss nye nøkler til å lese Undset, særlig de historiske romanene og konversjonsromanen hennes. Vi skal lansere den antageligvis 1. desember her på Litteraturhuset. Søndagen før, 24. november, skal vi også lansere noe her oppe. Da det årskriftet Seil som vi lanserer med nettopp temaet kristen-katolsk antropologi. Det blir usedvanlig spennende og fin ettermiddag. Følg med på nettsidene våre. Der kan dere blant annet få lese Pavel Frans sitt brev om litteratur I sin helhet. Dere får ikke blomster. Det har vi sluttet å gi, for vi tenker at den beste gaven, det en goodiebag fra St. Olav bokhandel. Så det posen som dere skal få etterpå nå, så det dufter godt, det ikke eterisk olje. Men her det også, det her dufter der honning og røkelse og litteratur. Ta en tur til St. Olav bokhandel når dere I Akersveien. Masse spennende litteratur vi lover dere at vi skal komme tilbake igjen til biskop Erik og tilbake til Peter Haldorf også og for nå så sier vi tusen hjertelig takk vi gleder oss allerede til å høre dere på nytt ved en annen anledning tusen takk begge to takk skal du ha takk Til dere alle.